God dag alle sammen. Vi skal i dag fortsette med standardisering. Men før det sier det 232, og da ser vi igjen oversiktene her. Da ser du at vi har, om vi skal se, tools, comment skulle det være, sånn. Da ser vi at vi har binomisk fordeling der nå. Vi har Bernoulli-fordeling der nå. Uff da, jeg mistet i den, skal vi se. Jeg skal prøve å bruke nye greier da. Og så la oss se på forskjellene på disse her nå. Den mest fundamentale er denne Bernoulli-fordelingen. Den ser vi dreier seg om når vi har to mulige utfall, og når vi har bare ett forsøk. Og der det er en sånn ja-nei-situasjon. For eksempel straffe, går det i mål, går det ikke i mål. Altså ett forsøk. Det her, her kan vi skrive da om vi vil, n er lik 1. Ja, det var ikke så, det var litt klurig til dette der, ser vi. Her kan vi skrive n er lik 1. Dette fungerer ikke helt tatt, faktisk. Vi må gjøre det sånn, og sånn. Close, sånn, sånn, og sånn. Her kan vi gjerne skrive n er lik 1, det vil si at vi har bare ett forsøk. Det er det mest fundamentale. Hvis vi gjør en serie av sånne forsøk i en sekvens etter hverandre, så har vi da n forsøk her nå. Så sånn sett så er den her er fundamental. Og den her, binomisk fordeling, bare da repeterer den fundamentale Nils antall ganger. Den her Poisson-fordelingen, den var sånn at hvis vi har n gange p er lik en konstant, der vi hadde da at n var veldig stor, antall forsøk var stor, og p-en går mot null. Det var at hvis vi hadde den situasjonen at det fortsatt var et Bernoulli-forsøk, så vi ser at binomisk fordeling er fortsatt en beslektet med, eller tar utgangspunktet sitt i Poisson-fordeling, i den forstand at vi gjør veldig mange forsøk, og vi tar sannsynligheten for at antall forsøk blir ganske liten. Men på en sånn måte at produktet, antall forsøk som er stort, ganger sannsynligheten for at det er suksess, at den blir liten, og at det produktet er konstant. Da ser vi at vi har en ratesituasjon. For eksempel antall begivenheter innenfor en gitt tid og et gitt rom. Det er da altså Poisson-fordeling. Så Poisson-fordeling er sånn sett faktisk bare en spesialtilfelle i en grenseverdi av en binomisk fordeling. Den skiller seg ut fra de andre normalfordeling. Den er kontinuerlig, og den skiller seg dramatisk ut fra de andre. Så det vi kan skrive her nå, er at den normalfordelingen her, den finner vi, og den tilhørende sannsynligheten, finner vi da ved å ta tabelloppslag, og da foreslår jeg at vi skriver følgende. P, alle kan skrive opp dette her nå. P av x, for eksempel da, er mindre enn lille x, er lik tabelloppslag. Skvis det her inn her nå, at dette er et tabelloppslag. I motsetning til de andre, så ser vi at normalfordelingen, den er bare i anførselstegn et tabelloppslag, mens de andre må vi regne ut p av x mindre enn x, må regnes ut. Så du må regne det ut med de andre. Her nå, regne ut. Og her nå, regne ut. Så der ser du da forskjellen på. Vi må egentlig regne ut i normalfordeling her, men det vi mener her nå, det er faktisk da et integral. Altså en integral over tetthetsfunksjon dx. Og for å slippe det fra 0 til x, og for å slippe det, så gjør vi et tabelloppslag. For dette her er ikke noe mattekurs. Derfor så sier jeg til dere nå at ja, å finne en sånn sannsynlighet, det er bare et tabelloppslag, men egentlig så er det et integral.
Och vad är det då vidare att de menar med regna ut här? Jo, vad är det egentligen menar då? Låt mig se lite grann om akkurat det. Jo, regna ut här nå p av x är mindre eller lik x. Det är ju en sum då. Av alla de sannolikheterna som ligger under x lik lilla x. Så här är då från 1 till n då, låt oss se det. Av p av x mindre p av x lik xi. Bara sånt som tar. Så betyder att det här är fortsatt regna ut, men då ser vi att det är en sum här nå, men där är det ett integral. Så det är fortsatt sånt att ska vi regna ut en sannolikhet, så må vi regna det ut här nå. Och låt oss se på ett exempel på detta här från övningen vår, bara från ska vi se, då tar jag bort den där, den var inte så väldigt bra. Så hvis du nå ser på ett exempel på hvordan er det vi regner ut en diskret sannsynlighet? Jo, vi gjør det på den måten der. Det er vanlig utregning. Vi regner det ut på denne måten, altså at det i dette tilfellet så regner vi det ut sånn med å bruke formelen. Så vi må regne ut med å bruke formelen, så blir det ofte en sum. Så vi må summere da over her x større enn 2 da, så vi summerer over det som blir mindre, 1 minus det som mindre enn 2, så vi summerer over 0-eren, og vi summerer over 1-eren. Så da må vi bruke formelen, og da får vi 0,6242, så det er vanlig utregning. Men da ser vi at vi har egentlig en sum her nå. Vi må summere over 0 pluss 1, og så har vi 1 minus det. Så med andre ord, det er det jeg mener med det greia her. Regn ut på vanlig måte. Hvis vi har at x'en er normalfordelt, altså den stokastiske variabelen som vi ser på er normalfordelt, da må vi... ser vi her at den summen her går over til et integral. For det var det vi sa, ikke sant, sist gang. At hvis du har en sum, så går det over til et integral når du har diskret. Og når vi da går over til kontinuerlig, så går den summen her over til et integral. Og det må vi også regne ut, men da sier vi at i vår sammenheng så blir det bare et tabelloppslag.